Hei alle sammen, og velkommen tilbake til en videoblogg. I dag så er det nok en gang et opptak for Trullshow. Og i dag så blir det opp til Nordisk Vin, men først skal jeg ned til, ned til butikken til Forsound for å skaffe en kabel til min mixer. Fordi jeg glemte det i går. Hva jeg skal gjøre, så da blir det bare å dra ned dit og så ta buss og sånne ting. Det blir bra. Da har jeg kommet fra bussen, og nå er vi like ved Skausplass, det det heter. Så det er sånn cirka 500-200 meter cirka sikkert til Soundgarden, sånn det heter. For å kjøpe en kabel som skal gå fra lydkortet til mine mixer. Og så blir det ta taxi opp til Norwich Greens, fordi jeg orker ikke ta buss, for jeg blir egentlig veldig sånn fotbysjuk. Nå blir jeg det i taxi også, men forhåpentligvis så kjører jeg litt, litt rolig enn busser, og jeg ser også en taxiholdeplass i nærheten her. Så det skal ikke være noe problem å komme seg opp til Norwich Greens, for jeg skal jo være der klokken 11-12, cirka. Og klokken er 10 nå, så jeg har jo cirka en time på meg, men det begynner å gå ganske lett og kjapt egentlig. Så jeg får jo ikke filme inn i butikken, men jeg får heller i hvert fall klippe over til at jeg er på vei dit, og så får vi se om jeg da klipper rett over til at jeg er på Nordisk Vin. Da har vi kommet frem til Truls da, og han, se på det, hva tror dere som ser på her, hvor kult hadde ikke jeg hvis Truls hadde hatt et sånt setup 24/7, fast på kontoret. Det her er det ultimate webkamera, Truls. Jeg vil jo skaffe meg en ordentlig stativ så jeg kan sette den oppe her da, sånn som jeg har det andre kamera. Ja. Men så kult. Og så har du kjørt, ja du har jo converter, så du kan, ja, også, har converter og alt, så jeg kan jo få det til å kjøre på stream alt mulig. Ja, og så... Åh, det var kult det hadde ikke vært. Nei, men jeg trodde vi... Den er for tung. Ja, den er jo ikke... Jeg prøver å justere sånn at den passer... Ja, det stativet er jo ikke helt beregnet å få det kameraet der, da. Den er litt overtung. God dagen! Velkommen til Trullshow! Let's start this party! Bump, hei! God dagen, velkommen til Trullshow. I dag er dagen hvor jeg gir dere liksom en liten, hva skal vi kalle det, en liten break fra hverdagen. Som du ser, så er det litt grann annerledes bak her, men det er fordi jeg har fått et litt nytt studio. Eller vi har snudd litt på ting og sånn, så det er ikke like lett å filme det på den måten vi gjorde det. Men ikke sant, forandring fryder, forandring er gøy. Det jeg merker er at veldig mange av dere ikke ser på Trullshow, men ser på alt annet, så da... Da får vi jo prøve å gjøre det beste ut av det, ikke sant? Og show. Vi skal gå gjennom topp 3. Vi skal lese ukas kommentarer, og vi skal svare på Spør Truls. Jeg virkelig, håpet på, eller egentlig trodde at det egentlig skulle bli mye døvere inn der, ikke sant? Men det ble mye bedre enn zonen. Og veldig mange av dere som lurer på, Truls, når kommer zonen tilbake? Dessverre, zonen er borte. Ingen som spiller zonen lenger, og zonenserveren er lagt ned, så det er ikke noe mer zonen. Og jeg driver egentlig og tenker også, kanskje man skal ta og avslutte 99% også. Hva tenker dere om dette her? Kanskje vi kan ta det inn i Trullshow, kanskje vi kan ta det i en annen form. Vi får se. 99% svarer jo ganske enkelt og greit på seriøse spørsmål. Men jeg tenker jo egentlig at hvorfor ikke bare slenge det inn i Trullshow når vi først har det her, ikke sant? Når jeg først spiller inn her, så kan jeg svare på spørsmålene. Ukas kommentarer kommer ikke bare fra en person, men kommer fra tre personer. Jeg har valgt tre kommentarer som jeg likte siste uka og siste tiden, og jeg kan ta og lese de for deg akkurat nå. Første kommentaren kommer fra Pandaman, og det er en litt langmelding, så jeg skal ta og lese den for dere. Han sier, hei Truls, jeg vil jo så gjerne gi deg en beskjed som kommer rett fra hjertet mitt. Du og dine videoer er min motivasjon til å stå opp om morgenen og gå på skolen. Det at du viser litt av hvordan du lever i hverdagsliv er veldig spennende.
og morsom å kunne se hva du og dine venner liker å gjøre. Jeg er veldig takknemlig for innsatsen du gjør, og for å få dine seere til å smile og ha det gøy. Da er dagen over på Nordic Screens. Nå skal jeg hjem og spise og slappe av, og så har jeg gått tur med soya. Som du ser, så er det veldig, veldig tåkete nedover her, da. Men jeg har jo filmet Truls show, og så har vi filmet en sketch med Henrik, som kommer hans, på hans kanal, og så kommer jo Truls show på hans kanal. Og ja, det har bare vært en ganske fin dag, så jeg håper det er riktig video i hvert fall. Hvis du gjør det, ta og lik videoen, hashtag tommer opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis jeg har noen lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi, det gjør vi. Ha det bra.